Hei, hei, og velkommen til en ny film. I dag så skal vi ta for oss vadebukser, og vi skal se på da ulike bukser fra billig til dyr. Vi skal se litt på brukeropplevelsen og snakke litt om det, og kanskje det vil hjelpe deg til å ta et valg på hvordan type vadebukser du skal kjøpe. Yes, vi starter med den billigste fra Abu Garcia. Den er en heldekkende vadebukse, holdt på å si, med sko. Den gang jeg kjøpte den, så kostet den mellom 500-600 kroner. Koster sikkert litt mer i dag. Det er neopren. Og denne her var den første buksa jeg kjøpte. Den har jeg hatt nå i 15 år pluss. Og den ble brukt veldig mye de to første årene. Og etter det så har den ikke blitt brukt. Fordelen med neopren, det er at den er veldig varm. Det er billig materiale, så her er det lave priser. Man har støvel integrert, så her er det bare å kippe på seg og gå ut i. Neoprenen, den varmer, og det kan være veldig fint å bruke det her på kalde dager der man ikke skal bevege seg så mye. Ulempen, det er at de er blytunge, utrolig tunge. Den gummistøvelen her, den gir deg gnagsår, og du må ha noe på innsiden, en sokk eller noe som går over kanten her, hvis ikke så blir det utrolig ubehagelig. En annen ting, det er at siden de er så tunge, så er det er slitsomt å gå med. Så du vil egentlig ikke flytte deg mye med de her, men de holder deg varm da. Så en veldig fin vintervader med lite bevegelse er helt perfekt for den her. Yes, vi beveger oss fra neoprenen og over til mer Gore-Tex-lignende materiale. Fordelen med det er at den er utrolig mye lettere. Her kan du få tilpasset en sko som du selv vil. Dette her går i det billige segmentet av sånne type vader. Jeg selv har hatt både Kinetic, og dette her er vel en laksavader, men du får også en Garden Reach vader. Denne her koster vel rundt en par tusen kroner. En Kinetic og Reach koster rundt 1000 kroner. Her på denne så har du lommer, som man kan ha litt støff inni. Man har ganske ålreit beltestropp på. Ulempen med denne vaderen her, at den sokken her, hvertfall for meg som ikke er så veldig stor i beina, så er det en sokk som er veldig, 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 veldig stor. Så den blir ubehagelig å ha skoene di, og den passer dårlig. I tillegg så er den veldig straight, den er bare rett ned og opp, så den blir veldig baggy og posete. Så det er ikke liksom det beste å gå i. Men den fungerer helt utmerket. Altså den holder deg tørr, og hvis du tar vare på vaderen og er flink til å impregnere den og så videre, så holder det materialet her. Det er kanskje litt tynnere enn den neste vi skal se på, for det er litt ulike lag og membraner, men all good. Og jeg synes dette her er en veldig fin nybegynnervader. Hvis du tenker at du ikke skal fiske sånn ekstremt mye, eller du er veldig nysgjerrig på hva dette egentlig er, så vil jeg anbefale en sånn type vader, og spesielt den laksavaderen her. Den har du utrolig mye glede av, så kjør på. Den anbefaler jeg. Og så da, skal vi opp ganske mye pris. Her er vi nå på Altaen av Guideline. Og hvis du da ser kontra laksavaderen, så er den nå mer formsydd. Den er litt tightere, og den er på en måte passer mer. Mer behagelig kanskje å gå. Du får en zipper her, som jeg faktisk er sinnssykt glad i. Hvis man skal slå lens eller noe, sånn for å skryte av, så er det kjempefint. Og du har mer lommer, du har også varmepads, og du har sånn, ja, det er en høyere funksjonalitet. Stoffet også er mer robust, som gjør at han tåler noe mer enn laksavaderen. Ulempen her, fortsatt, sokken er fortsatt samme størrelse, den er stor, og for meg så
er det, det er faktisk et skikkelig aber. Når du bruker hvaleren veldig ofte og mye, sånn som jeg gjør, så er det slitsomt å ikke ha tilpasset sokker. Hvaleren her, helt perfekt. Mer enn sånn 5-6000 kroners klasse vi er oppe i nå. Og ikke noe vondt å si, bortsett fra sokken. Så hvis du er sånn at du er medium mye, du bruker buksa en del gjennom sommerhalvåret, kanskje ikke forflytter deg mest, men du er på en måte mye på fisketur, så jeg virkelig anbefaler denne buksa her. Den er utrolig god, og den har jeg brukt utrolig mye. Jeg har hatt den nå i 7-8 år, og holder fortsatt mål også. Da skal det sies at jeg er utrolig nøye med impregnering, og vasker og er nøye på vedlikehold av buksa mi. Og så da, siste her. Da er vi opp i hvert fall en tusenlapp eller to til i forhold til Altavaderen. Sims G3. Utrolig god bukse. Her er den også. Denne her også er formsydd. Passer bra. Her får du ulike størrelser. Du kan få ulike størrelser i midjen, men også i lengden. Og ikke minst en tilpasset sokk. Du ser på de sokka her, så er det relativt stor forskjell. Se hvor mye lenger Altavaderen er kontra Simsen. Denne her passer meg helt perfekt. Det er som å ta på seg dressbukser, altså. Eller kan du si joggebukser, for det er jo kanskje det diggeste. Men den sitter bra, den passer perfekt. Og jeg som er litt sånn stor rundt magen her, og feit over revet, men jævlig kort i beina og små bein. Uten tvil, dette er en vinner. Kvaliteten, meget bra, holder godt. Man kan få sendt buksa si på jevnlige servicer gjennom Sims. Den er lett å vedlikeholde, som jeg har i en annen film, fordi at det er Gore-Tex-membran din. Så denne kan jeg anbefale. Hvis du skal gå langt, så er det helt, helt ypperlig, altså. Jeg digger den. Så, det var alle buksene, og jeg håper det ga deg en liten pekepinn på hva du skal velge, fra billig til dyr, hva du får med de ulike buksene. Et spørsmål som er utrolig viktig å ta opp, det er hvem blir du minst klam i? Jeg hører folk og produktomtaler, og jeg skal være dønn ærlig nå. Jeg er helt uavhengig av noen, og hvem liksom blir minst svett da? Vet du hva? For jeg er helt ærlig, det blir like jævlig svett i alle. I hvert fall jeg blir det, fordi jeg svetter såpass mye, så at de sier jo at disse buksene her har ulike membraner, og at de skal liksom få ut fuktighet da, og få ut kondensen. Men den kondensen, det går alt for sakte i forhold til hva jeg produserer av væske, så det er mye viktigere hva du har under. Så at jeg bruker ofte sånn svettetress fra Håken, altså sånn der stilongs, ikke ull, men sånn mer sånn syntetisk svette, avsvetting, eller så bruker jeg brynje netting. Og det funker for meg mye bedre. Og jeg blir like klam i denne som jeg blir i denne. Men når du da får det vekk fra huden, det vil hjelpe deg. Så det å bruke noe godt produkt under, det er helt gull. Og så er det et spørsmål til. Hvorfor er ikke Sims G4 liksom toppen av toppen her? Svaret er veldig enkelt. Vaderen er alt for tung i forhold til G3-en. Og den er alt for dyr, så valget er enkelt. For meg, Sims G3. Ha det godt. Håper du likte filmen. Abonner gjerne på kanalen, så får du se flere filmer som det her.